Forrige episode hadde jeg bygdedilemmaer med Mina Hajan. Det stemmer, og nå skal vi rett og slett sjekke ut hvor godt du kjenner vennene dine. Og det vi har gjort, det at vi har ringt fire gode venner av deg. Og så har vi spurt dem om hvordan er egentlig Yngve. Mm-hmm. Vi har fått fire saftige beskrivelser fra følgende personer. Sigrid Bonde Tusvik er første person. Hvis du kan vise bildet, Simon. Ja, det korrekt. Sigrid Bonde Tusvik, torsdag kveld fra Nydalen, aktuell. Første person. Du kan få bildene her borte. Ja. Andre person. André, nei, vi går rett. Hvilken person er det du har her? Vi har Gustav Nilsen, stand-up-komiker. Ja. Martin Beier Olsen, også kjent fra torsdag kveld fra Nydalen. Og så har vi da til slutt André Gjermann, også han stand-up-komiker. Og jeg kommer nå til å gi deg fire beskrivelser av disse personene, eller som disse personene har gitt av deg. Jeg kommer til å gi deg en lapp, og så skal du rett og slett holde opp lappen, og hvem du tror som har sagt det her om deg. Ja, ok. Hvor klar er du nå? Du, jeg er klar, det blir spennende. Det blir spennende. Første beskrivelse vi har her lyder som følger. Han er jævla sløv. Han er guffen i Donald Duck. Her er den. Skal vi se. Da, hvem kan det være? Det må jo være Sigrid. Ok, da kan du holde opp. Da holder du de opp. Greit, vi kan ta de sammen her, og så legger vi de ned, så skal du få poengskåren din etterpå. Det er også Sigrid som Yngve tror har sagt at er jævlig guffen, eller ligner på guffen, mener jeg. Vi har fått en lang beskrivelse. Yngve er komikernes komiker. Han er en smart, underfundig komiker som kolleger synes er veldig morsom. Der publikum setter spørsmålstegn, ler kollegaene seg ihjel backstage. Det var jo veldig hyggelig sagt, og det tror jeg Martin Beier Olsen. Du tror det Martin Beier Olsen som har sagt det? Okay. Vi legger den ned her. Neste beskrivelsen lyder som følger. En av de morsomste jeg kjenner, men han kan aldri rope høyt og bli sinnet. Han er for bedagelig for det. Bedagelig. Hvem har sagt det? Det går mye på det tema deg, men skal vi se. Du, det er Gustav, det. Det er Gustav som har sagt det. Ja, det er Gustav som har sagt det. Og så har vi da den siste beskrivelsen av deg. En av de mest spennende komikerne i Norge, landets mest uforutsigbare i klesveien, tipper han har på seg hettejakke med skjorte inni. Vi deler den samme klesmaken. Ok. Denne her, det stemmer jo ikke helt, men... Det er nesten. Ja, det er vanligvis skjorte inni der. Mm. Ja. Men du, nå ble jeg usikker. Nå er du usikker. Har du lyst til å bytte før du bestemmer deg? Ja. Vi deler klesmak, ja. Du deler klesmak. Ja, det er Gustav og jeg som gjør. Det er du og Gustav som gjør det? Ja. Ok, så da legger du den på Gustav. Ja. Og så da legger du den her på at det er Gjermann som sier du er bedagelig. Ja, det kan stemme, ass. Ja. Jeg sitter her med fasiten. Gjør det. Og jeg kan jo informere om at du ikke har én riktig. Det er veldig bra. Det er godt tegn. Hvis vi skal gi deg fasiten, så er den som synes du er jævlig lat og guffen, det er André Gjermann. Ja, det slo meg fordi det der med guffen er egentlig noe Lisa Tønnes sa av meg på roast. Ok. Så det er han som helst trondet til å rappe. Han er egentlig bøffet. Han var veldig fornøyd med det da vi snakket om. Kjempefornøyd, men den har han bøffet. Ja. Sigrid Bonde Tusvik sier du er en bedagelig fyr. Ja. Og så er det da Gustav Nilsen som sier det er publikum som setter spørsmålstegn. Er det det? Mens kollegaene de ler seg ihjel. Og så er det Martin Beier Olsen som sier at ja, du har skjorte og hettejakke. Ja, der har vi det. Applaus for innsatsen uansett. Ha det!